tror det kommer til å bli en sånn veldig sånn vakker forestilling som jeg tror ingen har sett før på, i hvert fall ikke på hovedscenen på Nationaltheatret. De utvalgte har, de kommer med sin egen hele pakke, som et sånt visuelt uttrykk og en måte å jobbe på som jeg aldri har opplevd før. Nei, jeg tror at publikum som kommer for å se Brannen kommer til å få en sånn visuell reise. Så det på en måte en sånn blanding av det, teknologien og det levende på en måte. Og med sånt, en scenografi og med en lysinstallasjon som liksom veldig sånn, annerledes enn man har sett før, så tenker jeg at det kan bli en veldig sånn magisk